Da hadde ikke jeg sjans. Da skjønte jeg at her ryker medaljen. Her er ikke godt nok. Det her klarer ikke jeg. Det blir straks revansj. Dagen etter tar Petter gull på teamsprinten med Finn Hågen Krog. Veldig glad for at jeg fikk gå med Finn Hågen. En løper som var i god form. Jeg stod bare og skrek før jeg skulle gå på den siste etappen. Det var jo så mye adrenalin og kick, og da visste jeg at vi vant. Det var godt å få en skikkelig god opplevelse på en teamsprint. Hva var det siste du hørte på her på anlegget ditt? Jeg hørte på... Jeg hører på en gruppe fra Mossviga som heter Guttelim, så de har en del slagere som eta pinje og mannpip i pumpen, for eksempel. Så. Gratulerer! Så her heter det. Dagens fangst. Og kjengang. Gårdsdagen, skulle jeg si. Gårdsdagen. Oi, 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 oi. Stig Rune Kveen har ikke vært alene om ansvaret for Petter Northugs sportslige opplegg i år. Ole Tonstad har i mange år vært sportslig leder i Strindheims skiavdeling. Jeg er dobbelt så gammel som alle andre andre til sammen nesten. Det kan være farlig av meg. Det er viktig å ha en som er litt eldre og er den syvende far i huset. Jeg tror egentlig når det er en sånn sterk personlighet som Petter, så er det fordel at det er flere som er samstemt om ting. En av oss kan bli litt svak mot en sånn sterk personlighet når det gjelder ting med trening og sånne ting. Så det er viktig at vi er flere som har rotta sammen. Vi skal ha Petter i andre tag. Da trekker vi på kjøkkenet. Ja. Og du tar deg til i morgen, du. Ja. Petter har i flere år hatt store utskiftninger i teamet rundt seg. Men i år ser det ut til å fungere. En av teammedlemmene er kiropraktor Tom Magne Jonassen, som er i gang med å sjekke kroppen til Petter. Se litt høyre. Nei, nå er det jo egentlig å få tre renn på fire dager ut av kroppen først. Så det er gjort noe egentlig å jobbe musklerne. Ja, nå går vi inn i siste uka, og vi har en 15 kilometer på onsdagen, når jeg er titelforsvarer. Jeg synes å prøve å gå for seier og medalje, det er det handler om. Og da må jeg angripe fra start, og så får det hold, eller så får det sprekk. Og det er litt sånn som jeg kommer til å tenke, og jeg kommer sikkert til å safe på onsdag for å ligge bak om å ta inn for mye på slutten. Da må jeg heller ligge i front og være forberedt på å kjempe siste runden med den eventuelle ledelsen eller den plassen jeg har. Her er sterilisering av gull. Du vet, halve støtteapparatet har vært og nevlet og hatt det her i kjeften. Smak på hvordan... Jeg tror det er bedre at de ligger i hytta. Jeg tar ikke med dem tilbake uansett. Arie kan ta med baggen sin. Stoler på Arie. Jeg stoler på Arie. Alle i teamet har forhåpninger om at Petter skal ta gull under 15 kilometeren. Petter Northug går for sitt tredje gull i dette mesterskapet. På 15 så har jeg en jobb. Jeg varmer opp, skal åpne hardt, skal ligge tett og kjempe om medalje. Petter starter hardt, men skjønner fort at ting ikke fungerer som det skal. Jeg merker det egentlig litt før start. Sparker rett gjennom snøen allerede 45 minutter før start. Da tenkte jeg, ok, det her går ikke. Hvis ikke den skjer at den lukter medalje, så begynner den å fokusere med en gang på neste løp. Da kommer den bare diltene til mål. Petter ender som nummer 62, hele 4 minutter og 44 sekunder bak vinneren Johan Olsson. Det er for jævlig sending. Det er det jo, selv om det er en god dag i morgen, vi er ferdig med det her.
Nesten så vurderer jeg jo at vi bare sender ut det pressemeldingen at jeg trekker meg. Du slapp det, for jeg har allerede sendt ut det med at du har fått sparken. Klart, da måtte jo være litt sliten etter lang dag. Nå var det sikkert ikke seng før i 12-tida. Ja, på en måte alt gikk litt stang ut da. Sånn er livet, sånn er toppidretten, sånn er alt. Ja. Men så ringer for bare ring i dag. Ja, i dag merker jeg at jeg ikke så gira på å ta telefonen. Nei! Altså, jeg ikke så gira på å prate med media i dag. Ikke noen nyhetsbyrå. Vi prater når vi har lyst. Petter selv sur etter nedturen. Så oppfatter vi jo at Petter mer skuffet enn oss. Altså, jeg var i god form, ikke sant? Og da vil jeg at det skal være fair når vi går en 50 meter. Nei, jeg var ikke overrasket hele tatt at Petter var forbannet etter 15 kilometer. Så det var bare å dra hett over hodet og håpe at man ikke treffet Petter før han hadde fått kjøla ned sitt eget hode. Det er jo mesterskap, og det er ikke hvert år det er mesterskap, så klart det er jævla bittert at han ikke leverer når det virkelig gjelder der og da. Jeg følte meg helt sånn hjelpesløs, for det var ikke noe jeg kunne gjort. Jeg hadde ikke sjans den dagen der, det gikk ikke. Det var umulig. Så da var jeg bare misfornøyd. Men to dager etterpå får Petter og resten av Team Northug en opptur. Da stafetten i gang. Når du går og står på startstreken på stafetten, og du vet da før at du skal gå for Norge, da føler du at du går for hele nasjonen. Da føler du at du går for kongeriket og det norske folk. Altså, de sitter og følger med. Du vet jo hvor en sånn skistafett engasjerer. At jeg skal avslutte for Norge, det har jeg brukt som motivasjon i hele sommer og høst. Jeg vet når jeg står på start at jeg forberedt for den oppgaven. Og så fikk jeg på en måte et utgangspunkt jeg ønsket. Så jeg skjønte at dette var en krig hele veien inn til oppløpet. Mot Sverige. I Sverige. Jeg prøvde å tenke at det var bortebane. Jeg følte hele tiden at jeg hadde det mentale overtaket på Kalle. Jeg kikket på om han går opp på siden og prøver å gjøre en stressa. Jeg gjør ikke for at jeg ønsker å ta teten. Jeg håper at han skal gå i samme fella som i Val d'Isère. Jeg trodde ikke at jeg skulle få han til å gjøre det. Og kjøre først i hockey ned mot stadion, det trodde ikke jeg klart, for det gjorde han i Val d'Isère. Og så gjør han det igjen. Og når han setter seg i hockey oppe her, da vet jeg at jeg vinner. Og det er jo fantastisk. Jeg gikk med tre VM-debutanter i stafettsammenheng. Så jeg var jo veldig stolt over at de gjorde en så fantastisk bra jobb. Petter sikrer for femte VM på rad Norges gull på siste etappe. Men selv med stafettgull er det noe som plager Petter og resten av teamet hans. Nei, men det blir jo kosedag i morgen da. Faen, jeg nekter å tro at vi er et jævla sprintlag. Petter har til gode å ta distansegull, noe media også er svært klar over. Femmila på VMs siste dag. Der skal det skje noe helt spesielt. Så er den siste, lengste og hardeste distansen i dette mesterskapet i gang. Jeg har hatt vanvittig mange løpeturer i Myra i år. Såkalte 3-timers-turer som gjør at du blir sterk. Jeg også så på meg selv som en outsider. Det gjorde jeg med det føret som ble. Han er sliten her, Northug. Er han ikke det da? Jo, Northug er sliten. Det her ser jeg. Det ser litt mørkt ut, for å si det sånn. Olsson får det jo presis dit han vil nå. Ja, det var jo... Jeg hadde jo egentlig ikke så mye trua selv, egentlig, for det var jo... Dårlige forhold med mye snø og løst og... Det tungt føre. Løst underlag. Og massive snømengder som laver ned over lugnet stadion.
Det går tungt for alle. Petter Northug har en ekstra stemme I hodet som hjelper til når det røyner på. Beste da, vet jeg på sidelinja, jeg føler han det. For meg så han på en måte en, jeg prater mye med når jeg går skirenn, og før skirenn, og det trigger meg veldig å ha han. Bestefar Northug døde I 2004, men han har alltid vært med skikongen, også under VM I Falun. Siste dagene I livet hans, da så jeg hvor sterk mentalt han var. Han hadde gikk på sterke medisiner, han hadde vondt, vi visste det liksom, men han bare smilte han og var positiv. Det var nok da jeg liksom, fra å være mentalt bra til å bli mentalt skikkelig sterk, det var nok bestefar som bidro til det. Du kan ha det så vondt I skirenn, men da føler du at du går sammen med en, altså. Han hjelper deg når det vondt, og det bestefar. Når vi skulle opp Børnabakken neste gang, da begynte jeg å føle meg skikkelig bra. Og så så jeg at Kalle, som har vært med da, som lå på halen, mange begynte å dette av. Så så jeg på ham at jeg var sliten, og så følte jeg meg selv skikkelig pigg. Klart, da begynte jeg å gå gode tanker gjennom hodet mitt og kroppen. Så jeg var jo veldig, veldig gira da på å kjempe om seieren. Det eneste jeg tenkte var jo å krig. Når jeg går inn I den siste sprintbakken, da kjører jeg innersving og får eget spor. Og det først da det virkelig begynner å gå fort. Og det da jeg skaffer meg posisjonen ut for kjøringen. Jeg ligger bak Dario og tar han ut på langsida og klarer å komme opp til Johan Olsson, som da på fjerdeplass før hestesko. Skal Petter Northug ta sitt fjerde VM-guld på fem minutter? Du går på en måte bare helt inn I tunnelen din. Du hører ingenting. Du bare fokus på hva du skal gjøre hver meter. Du kikker I sporene hvor de setter skien. Det mulig å spurte forbi to mann på dette korte oppløpet? Og det noen spor for Northug? Ja, jeg ligger jo I midten for det litteste ligger der. Og så jeg usikker på om det blir åpning. Og hvis det ikke blir åpning, så vet jeg at jeg må skjære venstre kanskje 2-3 meter før jeg får eget spor. Og håper jo at de skal hoppe ned I hvert sitt spor, for det var ganske god plass imellom. Så jeg hopper I midten og står der og stengt. Og så hopper Bauer på en måte ned I sporet, og det gjør da Vilukshani nå. Så da åpner jeg seg. Og da det bare, ja, det som en gave fra Gud da. Så da det bare om å gå for livet. Så jeg kjører jo frekvens og stiv, og bare tenker at nå må jeg krysse på linja. Petter Northug for en skiløpet 4 gull. Så vi ikke kan gå distanse. Og så bare smekke en til og da også. Men sånn jo Petter da. Han overrasker noe når vi minst tror det. Sånn jo noe bestandig over egentlig. Så den femmila der, det tror jeg det råeste løpet jeg har sett da noen gang. Den var tøff. Da beviste han noe nytt igjen, egentlig. At han får det til lall. Den fjerde gullet på femmila, da tangerer han 16 Jernberg I antall mesterskapsgull på femmil. Og han samtidig vinner sprinten I sommermesterskapet. Det stort da du borte I en historisk status. Med Petters fjerde gull under VM I Falun, hans 13. I VM-sammenheng, all tvil feid av banen. Etter katastrofeåret Petter Northug tilbake som kongen av langrenn.
Jeg tenker på bestefar, jeg gjorde det. Du føler på en måte at han følger med. Så du vil på en måte imponere. VM ble jo en drøm. Men samtidig så føler jeg at jeg har vært superdedikert i forhold til det å være langrennsløper det siste året. Jeg har gjort ting riktig. Jeg har lyst til å bevise at jeg kan være tilbake igjen på toppen. Jeg har lyst til å bli verdens beste langrennsløper igjen. For mange så hørtes det ut som en vits, ikke sant? Men jeg visste at jeg hadde det i meg, og jeg kjente det også. På tidlig sommeren at jeg var skikkelig klar for å gå i krigen, og jeg trivdes når jeg hadde vondt. Klart å få det til som jeg gjorde, og få til den avslutningen jeg gjorde, det var jo på en måte punktum for VM i Falun. Så ringer jeg for bæring i dag. Ja, i dag merker jeg at jeg ikke så giret på å ta telefonen. Nei! Altså, jeg ikke så giret på å prate med media i dag. Vi prater når vi har lyst. Petter er selv sur etter nedturen. Så oppfatter vi jo at Petter er mer skuffet enn oss. Altså, jeg var i god form, ikke sant? Og jeg vil ha, da vil jeg at det skal være fair. Når vi går en 15 kilometer. Nei, jeg var ikke overrasket hele tatt at Petter var forbannet etter 15 kilometer. Så det var bare å dra hett over hodet og håpe at man ikke treffet Petter før han hadde fått kjølet ned sitt eget hode. Det er jo mesterskap, og det er ikke hvert år det er mesterskap, så klart det er jævla bittert at han ikke leverer når det virkelig gjelder der og da. Jeg følte meg helt sånn hjelpesløs, for det var ikke noe jeg kunne gjort. Jeg hadde ikke sjans den dagen der, det gikk ikke. Det var umulig. Så da var jeg bare misfornøyd. Men to dager etterpå får Petter og resten av Team Northug en opptur. Da er stafetten i gang. Når du går og står på startstrek på stafetten, og du vet dagen før at du skal gå for Norge, da føler du at du går for hele nasjonen. Da føler du at du går for kongerike og det norske folk. Altså, de sitter og følger med. Du vet jo hvor en sånn skistafett engasjerer. At jeg skal avslutte for Norge, det har jeg brukt som motivasjon i hele sommer og høst. Jeg vet når jeg står på start at jeg er forberedt for den oppgaven. Og så fikk jeg på en måte et utgangspunkt jeg ønsket. Så jeg skjønte at det her var en krig hele veien inn til oppløpet. Mot Sverige. I Sverige. Jeg prøvde å tenke at det var bortebane. Jeg følte hele tiden at jeg hadde det mentale overtaket på Kalle. Jeg kikket på han går opp på siden og prøver å gjøre han stressa. Jeg gjør ikke for at jeg ønsker å ta teten. Jeg håper at han skal gå i samme fella som i Valdefjemme. Jeg trodde ikke at jeg skulle få han til å gjøre det. Å kjøre først i hockey ned mot stadion, det trodde ikke jeg klart, for det gjorde han i Valdefjemme. Og så gjør han det igjen. Og når han setter seg i hockey oppe her, da vet jeg at jeg vinner. Og det er jo fantastisk. Det var nok bestefar som bidro til det. Du kan ha det så vondt i skirenn, men da føler du at du går sammen med en. Altså. Han hjelper deg når det er vondt, og det er bestefar. Når vi skulle opp på Ørnebakken neste gang, da begynte jeg å føle meg skikkelig bra. Og så jeg at Kalle, som har vært med da, som lå på halen, mange begynte å dette av. Så jeg på ham at jeg var sliten, og så følte jeg meg selv skikkelig pigg. Klart, da begynte det å gå gode tanker gjennom hodet mitt og kroppen, så jeg var jo veldig, veldig gira da på å kjempe om seieren. Det eneste jeg tenkte var jo å krig. Når jeg går inn i den siste sprintbakken, da kjører jeg innersving og får eget spor.
Og det først da det virkelig begynner å gå fort. Og det da jeg skaffer meg posisjon ut for kjøringen. Og Petter! Han har noen krefter på lager! Han har noen krefter på lager! Der han er! Jeg ligger bak Dario og tar han ut på langsida. Og klarer å komme opp til Johan Olsson som da jeg på fjerde plass før hesteskoen. Du går på en måte bare helt inn i tunnelen din. Du hører ingenting. Du bare er fokus på hva du skal gjøre hver meter. Du kikker i sporene hvor de setter skien. Er det mulig å spurte forbi to mann på dette korte oppløpet? Og er det noen spor for Northug? Jeg ligger jo i midten for det litteste ligger der. Og så er jeg usikker på om det blir åpning. Og hvis det ikke blir åpning, så vet jeg at jeg må skjære venstre kanskje 2-3 meter før jeg får eget spor. Og håper jo at de skal hoppe ned i hvert sitt spor, for det var ganske god plass imellom. Så jeg hopper i midten og står der, og er stengt. Og så hopper Bauer på en måte ned i sporet, og det gjør da Vilukshani nå. Så da åpner jeg seg. Og da er det bare, ja, det er som en gave fra Gud da. Så da er det bare om å gå for livet. Så jeg kjører jo frekvens og er stiv, og bare tenker at nå må jeg krysse mållinja. Petter Northug for en kilometer 4-gull! Med å sjekke kroppen til Petter. Se litt høyre. Ja, nå er det jo egentlig å få si, tre renn på 4 dager ut av kroppen først. Så det har gjort noe egentlig å jobbe musklerne. Ja, nå går vi inn i siste uka, og vi har en 15 kilometer på onsdagen, når jeg er titelforsvarer. Jeg synes å prøve å gå for seier og medalje, det er det det handler om. Og da må jeg angripe fra start, og så får det hold, eller så får det sprekk. Og det er litt sånn som jeg kommer til å tenke, og jeg kommer sikkert til å safe på onsdag for å ligge bak om å ta inn for mye på slutten. Da må jeg heller ligge i front og være forberedt på å kjempe siste runden med den eventuelle ledelsen eller den plassen jeg har. Her er sterilisering av gull. Du vet, halve støtteapparatet har vært og nevlet og hatt det her i kjeften. Smak på hvordan. Jeg tror det er bedre at de ligger i hytta. Jeg tar ikke med dem tilbake uansett. Arie kan ta med bagen sin. Stoler på Arie. Jeg stoler på Arie. Alle i teamet har forhåpninger om at Petter skal ta gull under 15 kilometeren. Petter Northug går for sitt tredje gull i dette mesterskapet. På 15 så har jeg en jobb. Jeg varmer opp, skal åpne hardt, skal ligge i tet og kjempe om medalje. Petter starter hardt, men skjønner fort at ting ikke fungerer som det skal. Merker det egentlig litt før start. Sparker rett gjennom snøen allerede 45 minutter før start. Da tenkte jeg, ok, det her går ikke. Hvis ikke den ser at den lukter medalje, så begynner den å fokusere med en gang på neste løp. Da kommer den bare diltene til mål. Petter ender som nummer 62, hele 4 minutter og 44 sekunder bak vinneren Johan Olsson. Det er for jævlig sending. Det er det jo, selv om det er noen dager i morgen er ferdig med her. Nesten så vurderer jeg at vi bare sender ut til pressemeldingen at jeg trekker meg. Du slapp det, for jeg har allerede sendt ut deg med at du har fått sparken. Klart, da måtte jo være litt sliten etter lang dag. Nå var det sikkert ikke i seng før i 12-tida. Ja, på en måte alt gikk litt stang ut da. Sånn er livet, sånn er toppidretten, sånn er alt. Ja. Men da hadde ikke jeg sjans. Da skjønte jeg at her ryker medaljen. Her er ikke godt nok, det her klarer ikke jeg. Det blir straks revansj. Dagen etter tar Petter gull på teamsprinten med Finn Hågen Krog. Veldig glad for at jeg fikk gå med Finn Hågen. En løper som var i god form.
Jeg stod bare og skrek før jeg skulle gå på den siste etappen. Det var jo så mye adrenalin og kick, og da visste jeg at vi vant. Det var godt å få en skikkelig god opplevelse på en teamsprint. Hva var det siste du hørte på her på anlegget ditt? Jeg hørte på... Jeg hører på en gruppe fra Mossuga som heter Guttelim, så de har en del, de har en del slagere som eta pinje og mannpip i pumpen, for eksempel. Så. Gratulerer! Nei, det var der. Så her, dagens. Der på dagens fangst. Og kjengen. Gårdsdagen, skulle jeg si. Gårdsdagen. Oi, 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 oi. Stig Rune Kveen har ikke vært alene om ansvaret for Petter Northugs sportslige opplegg i år. Ole Tonstad har i mange år vært sportslig leder i Strindheims skiavdeling. Jeg er dobbelt så gammel som alle andre andre til sammen, nesten. Det kunne være farlemmers. Det er viktig å ha en som er litt eldre og er den syvende far i huset. Jeg tror egentlig når det er en sånn sterk personlighet som Petter, så er det fordel at det er flere som er samstemt om ting. En av oss kan bli litt svak mot en sånn sterk personlighet når det gjelder ting med trening og sånne ting. Så det er viktig at vi er flere som har rotta sammen. Vi skal ha Petter på andre tag. Da tar vi på kjøkkenet. Ja. Du tar deg til i morgen, du. Ja. Petter har i flere år hatt store utskiftninger i teamet rundt seg. Men i år ser det ut til å fungere. En av teammedlemmene er kiropraktor Tom Magne Jonassen, som er i gang. Jeg gikk med 3 VM-debutanter i stafettsammenheng. Så jeg var jo veldig stolt over at de gjorde en så fantastisk bra jobb. Petter sikrer for 5. VM på rad Norges gull på siste etappe. Men selv med stafettgull er det noe som plager Petter og resten av teamet hans. Nei, men det blir jo kosedag i morgen, da. Faen, jeg nekter å tro at vi er et jævla sprintlag. Petter har til gode å ta distansegull, noe media også er svært klar over. Femmila på VMs siste dag. Der skal det skje noe helt spesielt. Så er den siste, lengste og hardeste distansen i dette mesterskapet i gang. Jeg har hatt vanvittig mange løpeturer i myra i år. Såkalte 3-timers-turer som gjør at du blir sterk. Jeg så på meg selv som en outsider. Det gjorde jeg med det føret som ble. Han er sliten her, Northug. Er han ikke det da? Jo, Northug er sliten. Det her ser... Det ser litt mørkt ut, for å si det sånn. Olsson får det jo presis dit han vil nå. Ja, det var jo... Jeg hadde jo egentlig ikke så mye trua selv, egentlig, for det var jo... Dårlige forhold med mye snø og løst og... Det er tungt føre. Løst underlag. Og massive snømengder som laver ned over Lugnet stadion. Det går tungt for alle. Petter Northug har en ekstra stemme i hodet som hjelper til når det røyner på. Beste da, vet jeg er på sidelinja, og jeg føler han er det. For meg så er han på en måte en jeg prater mye med når jeg går skirenn, og før skirenn, og det trigger meg veldig å ha han. Bestefar Northug døde i 2004, men han har alltid vært med skikongen, også under VM i Falun. Siste dagene i livet hans, da så jeg hvor sterk mentalt han var. Han gikk på sterke medisiner, han hadde vondt, vi visste liksom, men
Han bare smilte han og var positiv. Det var nok da jeg liksom, fra å være mentalt bra til å bli mentalt skikkelig sterk.